i programmet, liksom. Det er vi Olavs Streiting som har fått seg nytt verktøy. Ja. Streitingen. Ja. Streitingen har fått seg verktøy. iPad, eller pad. Kan du gjøre litt sånn research når du før skal på sak? Husk på å skrive ned noe dritt og sånt av og til, da. Ja. Sånn liksom... Her ser vi redaksjonen i ABX News. Her sitter en av de ivrige journalistene og finner fram stoff til kveldens utfordrende sending. Her har vi desken. Det er desken. Det hører journalistene er ganske ivrige bak her. Skriv det fælt. Jeg legger ut siste innslag. Pøbe Lindmannen. Hva sa jeg? Jo, et eller annet. Ja. Vi vil et steg at hun er The Royal. Ja, sitter der og... Ja. Nå sitter du og leter etter. Nå driver vi og leter etter noe som er kompatibelt av andre ting til denne verste dingsen her. Ja. Så da tenkte jeg, skal vi... For det har vi... fått tak i. Og da skal det bli bra. Ja, begynner vi å nærme oss nå. Ja. Nå begynner det å bli... Nå begynner det å bli lykkelig av gataen her. Det blir saker. Søker på YouTube der nå.